sett det mange ganger. Det er ikke noe rart i det. En ensom mann uten far og uten mor. Han lever helt alene her på denne livet. Hans klær er gamle filer full av høl med lapper på. Han har ingen press i buksa, men med sko hvor du kan se en tå. Ingen visste helt hvor han kom fra eller hvor han skulle hen. Gamle Fritjof levde livet under Oslos himmelsbønn. En gammel køla bonde med kjerra si på slu, med en enkel tro på Gud vår Herre og en middagsmulighet. Kom og kjøp noe metall, kom og kjøp noe skrap. Kanskje har jeg noe som kan passe akkurat for deg. Det er tomt i våre gater, ingen lyser fram så sent. Og kjerra, ja, den har blitt parkert bak en husvegg et sted. Han sov der hvor det passa, under himmelvalven blå. Det var ingen som kom og vekte med orda du må opp og stå. Men der oppe i det høye, der har Frans fått nye klær. Med gullsko på beina alle tær. Ja, Luse Frans er borte, gamle Ågot og Eljur kan bli. Og kanskje var det akkurat advokat Hermansen som førte saken dens for Gud. Nå har de